Hvor Elvild får seg foran i teten her. Oi, Theodor Olin snurrer foran Randi Sander Hansen her. Stopper midten litt opp. Anne Skolerud ble vel også delvis med på det, men kom seg lett videre. Inn Kristin Sunda har Svein Kristin Bernhardsen henger godt på. Det kan by opp til spenning. Anita Smela går i autoren der. Ja, ligger Kristin Bernhardsen på seg. Det var forbi, og det var Finn Fink skvedde forbi der. De var... Her er det tett. Der Det er Kjetil Soli, Bjørn Vidar Bråten, Anne Bent Store, Morten Myhrer og... Bård Skalstad, Lindli. Kanskje han lyfter seg opp mot unge. Vi får veldig fett å se noe. Han velger noe kanskje å bryte. Men... Ja, det er jo synd, men foran da, nå får vi følge teten igjen. Nå skal vi ønske velkommen opp fra djupe Kjetil Soli til passering nok en gang. Foran Anne B. Store som har kommet seg opp på en andreplass. Foran Bjørn Vidar Bråten. Så har vi Morten Myhrer som har flyttet feltet. Det er så sant som det er sagt det i denne kvaliteten. Kjetil Soli er nå ned i skikana, ned i bånda og bakken, holdt jeg på å si, han med store skikana. Bjørn Vidar Bråten klarer seg fint gjennom rallycrossvingen, like så med Morten Myhre, han har tatt alternativet nå, kanskje han kommer seg foran. Men Kjetil Soli i Citroën, Citroën eksklusiv, leder han nå foran Anne B. Store. Myhre henger godt på. Kjetil Soli får kvaliteten der. Noe sånn der mystisk røyk fra Citroën til Soli.
Men det trenger jo ikke være farlig i det hele tatt. Vi får håpe Citroën Casoli holder helt inn, for dette fenomenal kjøring av Kjetil Soli. Ja, en runde igjen. Og der har han med den store jakta inn på Bjørn Vidar Bråten i 2.45. Finne der, Hugo får komme deg forbi han. Morten Dyhre på en fjerdeplass fortsatt. Det ryker i fælt av Oppert med det store der. Men vi flagger og klapper inn Kjetil Soli! Hoksen Bedongse solgte her. Bjørn Vidar Brått på en andre plassering. Så her sender Anne B. Store røyksignaler hjem til Sande. Også på en fjerdeplassering mister Morten Myhrer. Det var... Ja! Der har vi Angle! Og... Inn Kristine Sunde der! Nå vil vi se når du kommer ned i skikana våre. Det Mairen Fridlund. Foran Henriette Davidsen. Så er det Jeanette Lillås, Tia Martinsen og... Kim Kristiansund, Anne Berit Ulland avflytter. Altså, det en advarsel ute til 301 Jeanette Lillås. Ja, det kan være. Kongsberg-jentene har litt av hvert å preke om etter A-finalen på vei hjemme i dag. Det i hvert fall Mairen Fridlund, Henriette Davidsen, Jeanette Lillås, Tia Martinsen. Men Henriette Davidsen holder fortsatt en andre plassering. Gjør det, men Mairen Astridlund bruker det Toyotaen er verdt. Henriette Davidsen på andre. Han er til oss igjen. Og han kommer jo til å klatre litt, tror du ikke det? Absolutt, absolutt. Men hvor mye, og hvor får du snike deg imellom? Kommer du side om side med Henriette Davidsen kanskje? Hvordan er det dette når dere kommer opp med fra dumpa? Det vel Henriette Davidsen. Ja, det det. Hun klarte det akkurat. Det Mairen Fridlund fortsatt i tet. Til passering. Sunne ligger på her nå. Jager Davidsen opp imot det. Ja, til dere publikum. Det blir veldig, veldig tett. Kommer ut foran Mairen Fridlund! Henriette Davidsen er foran der, der i dumpa. Og jeg kan tenke meg det noe adrenalin i kroppen nå. Og nå kommer Mairen Fridlund også tilbake og hilser på. Ser Henriette Davidsen skriker inn i bildet. Henriette Davidsen, Mairen Fridlund. Link Kristine Sunde, Jeanette Lille også Tia Martinsen. Å, herlighet! Der vi Jan Ole, og Brødhagen henger litt igjen, dessverre. Men det jo Johan som stikker av over det foran dette her også skal bli mensesaker. Ja, skal vi se, der kommer vi til Simon Løvli først ned. Å, Fredrik, å, er det helt dødt på tvers? Åh, er du litt av han til og med, eller får du redd av deg inn igjen? Men Simon Løvli kommer først, er sånn foran Johannesen.
klubbkameratene ifra Modum og Sigdal, som har fullpoengere hele helgen. Ja. Hvem det? Det Emil Bråten. Simon Løen, du kommer bra! Da er vi bort ledelsen! Åle Johansson skår også! Og så har vi Johansson i tet. Emil Bråten får svartflaket sitt der. Så har vi her. Kommer Simon Løen. Som vi savner her, og han står jo igjen ved utgangen her, Arne Grønnsvinger. Absolutt! Men Håvard Johansen i klare mål. Og da ser vi Bråten, han har jo fått svart flagg. Da det da Nymond, det Nymond Brennhaugen, som da publikum. Ja, og så damer seg ned i andre som ingen kan ordvinne så langt, det Håvard Johannesen. Ja, der spiller Simon Løvlin 80 ganger slik han, og da han i hvert fall ute av kampen. Stopper boblet til Brennberg i utsalte. Nei, oi! Stopper boblet til Johannesen. Hvem er det nå? Mistel Abrahamsen. Nei, da Johannesen har fått fart på så boblet igjen. Simen Løvli kommer her med en skadeskutt Volvo. Ja, og får Håpe han mot Håvard Johansen. Ja, det er punktert, men Håvard Johansen skal flagge sin. Og se det resten av Håvard Johansen. Vi gratulerer Håvard Johansen! Oh yes! Men da på andre får vi Kjetil Lister Abrahamsen. Kjørt seg opp ifra det, og nå logger han med hele Volvoen over målgang. Så klapper vi inn Nymond Brennhaugen, som det også sender røyksignaler igjen over Oslo. Og så skal vi få berga inn Mister Sønstebø ifra skikaneinngangen der. Men får noen finne... Siste gang! Men vi skal ta dette her sånn. Vi er av Norde! Joakim Kjerim tar starten! Kan vi se her i plassen? Det er ikke noe her! Jeg ser ikke den breien der! Det er å klippe seg imellom! Hva tror du? Det er Joakim Kjerim, Anne Reista, Espen Kjerim, Trond Rødrengen og Rødland og Trond Tveit. Og skal vi se hvordan dette går, Joakim Kjerim, din rutinerte gærning! Det helt rått å se på dere! Amund Reistad på en andre plassering! Espen Kjerim på en tredje! Men se hvor der er Anne Reistad, og den farta han kommer i! Haser eskorten ut her! Kan vi se hva er det? Sånn han ikke kan oppluke! Han har ikke noe løsning! Han er i Oslo! Vi grødenger ned over han kommer ut igjen! Det er ikke bare han! Nei, vi får se nå. Jeg ser nå, Joakim Kjerim har fått masse meter.
tråkker inn bortom autoværende med eskortet. Og Håkla Tegerin kommer med noen fjuskeslag, mens han må reise seg jakter inn på sin. Og tror du Ødengen sliter litt ned i gammel her? Og det blir jo da til at jeg respekterer i morgen her også. Joakim Kjerin har en målflagge her sånn. Og da har vi Leistad. Oi, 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 oi. Applaus for Trond Ødengen som får siste. Applaus for han Espen Kjerin. Og se på denne gjengen her, kjære publikum. Gi dem applaus. Joakim Kjerin er med på en kjempefornøyd. Da er det 15 minutter frist på å legge en bud på disse vakre bilene. Og jeg tipper 9 bud på bilen der. Cirka det samme på